Her hos Bane Entreprenørservice driver vi hovedsakelig med rehabilitering og bygging av idrettsanlegg. Nå vi oppe på Haugerud skole, hvor vi rehabiliterer en fotballbane for Oslo kommune. Hitachi-maskinene hjelper oss med å utføre jobben raskt og effektivt. Kjøren Hitachi 225 USR LC. Den bruker til å grave topplaget, så legger vi på nytt for bedre drenering. Maskinen kortrekket, og det perfekt på trange steder, men likevel god rekkevidde. Føremiljøet bra, og maskinen rask og enkel å bruke. Jeg kjører en Hitachi ZW180 serie 5. Den bruker jeg til å laste biler med, lastebiler. Grassruller, laste grus, alt mulig egentlig. Jeg jobber veldig lange dager, og da kjørekomfort veldig viktig for meg. Og at hydraulikk og alt sammen fungerer perfekt, og alt er komfortabelt, da. Det er veldig viktig. Det er veldig viktig å ha god oversikt og føle at du har god kontroll når du kjører og laster og losser, og at du har god oversikt overalt, egentlig. Den største fordelen med å eie Hitachi-maskiner er en god serviceoppfølging fra Nasdaq.